Bara ändra det senare. Nej, bra. Det är på. Är det folk som driter på golvet i lobbyn där du släppte krabben? Ja, det sker hela tiden faktiskt. Det sker hos oss. Haha. En ball är inte sikker. Det var lite bra. Och något direkt. Jag tar den. Det var nog. Kan han ja också. Are you fucking going nu in the right now? Nej. Han är en fiss. Ska du spela nu? Nej, vad heter du nu? Hä? Ska du spela nu då? Nej. Nej. Jag bara ja, jag gläd mig. Hä? Hä? Okej. Support Svein. Bertern har nerfet teamen på Svein, han heter Brooklyn nå. Hvem banner? Noen som har møtt deg, Bertern. Oh my god, kan du gi meg Omega Rabo? Ja, det kan jeg. Så hvis vi vinner den her, så ranker jeg nå. Vet du hva han heter just det? Oh my god. Nei. Rabadon's Death Crown? Game. It's kind of gay, but whatever. Taran, du kan egentlig velge om du vil gå tank eller full AP. Vi har ganske sjukt damage, da. Ja. Hva var det runes her igjen, da? Hva er det domination eller noe? Hva er det du kan... Ja, det jeg går er Predator, Cheapshot, Eyeball Collection. Også avhengig av hva du bilder, så kan du gå Ingenious Hunter, Relentless Hunter. Så basically går du motsatt av det der. Du kan gå hva som helst av Huntressen, egentlig, hva du får for. Alt du gjør er feil. Og så går du Celerity og Waterwalking. Så basically da, Torren, så vil du ha Dark Harvest? Oh my god, det hjemmelagde vimen, det er stedet siden jeg møtte Steinar og kollegene hadde opp en luka. Det tog vimen med magi, det er sånn. Hæ? Wait, wait. På hjemmelagde, på skriv Discorden på hjemmelagde memes. Shit. Det är en Tönsberg plus fake sak den sen på plattor. Ah. Det är så bra. Nei. Holy shit. Fy faen, ass. Mobbing. Sånn, Torian klarer å motbevise den memen som er rett under her, da. Ja, hvis du sjekker det, ass. Nei, gidder ikke å ganke topp. Det er jo bra, jeg... Jeg skal spille 10 minutter, så lirer jeg, fordi jeg skal på jobb i morgen. Åh. Nei, dette er promotion gamet mitt, ei. Nei, det er promotet av forrige game, så er good. Jeg ranker opp hvis vi vinner. Nice. Hvem er det? Jeg har spilt like mye League som du vet da siste måned. Ja, jeg tar det, vet du, jeg kommer til å trenge det opp på sånn 20 ganger, ass, fordi at det er godt, og jeg kommer til å hype inn til noe, da. Ja, skal vi få en... Har du ping? Nei, da. Har du load, da? Nei. Jeg er på 98. You guys are playing League? Jeg er stabil 600 ping, da, men dritt, da. Halla, Harald! Kan alle sammen si hei til Harald? Hei, Harald. Hei, Harald. Jeg er kongen på å se. Hei, Harald. Det er kongen selv. Åh, ny ledig vakt hos meg. Domstanspill. Yes! Han sier hei til. Hvor lenge det var? Det var bare alle skubs at Lom på... Timer planlagt denne måneden for meg. 100 og... Ja, det er ikke skubs. 100 og hva? 103. 103 timer denne uka? Er ikke det litt mer enn vanlig? Om jeg tør å spørre. Litt sånn. Jo. Nei, det er jo det. Jeg åpner begge.
Holy shit, jeg legger som et helvete. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg har 200 FPS. Ok. Spør om at Cass, ja. Nei, faen. Hva er det spørre godt? Wow! I don't like you. Oh shit, just run away, guys. Ja, det har det. Det er fordi at... det er ingen som vil se på meg. Harald. Hva er det du driver med? Hvorfor banker du nå? Hva er det fikk? Ja. Oh, don't you dare! Go down there again! Du skal... ta deg en dit, skal du. Jeg skal ikke det, ass. Jo. Du skal ikke hit. Fuck, jeg får ikke penger. Du skal dra, du? Nei. Nå starter du da, faen meg Red Dead. Nei! Det gjør nok det. Jeg vet ikke om du gødder, ass. Jeg starter alltid den nederste buffen, spiller ingen rolle hvilken side. Ja. Enn så starter jeg her eller her, avhengig av der jeg spiller. Det er bare fordi at jeg ikke liker å starte på toppen. Du får mye bedre leash fra bot side, så... Nei, ikke, Harald, ikke ban Håkon. Thank you. It's okay. That's okay, jeg skjønner. Ah, takk du ga meg movespeed buff. Jeg vet ikke hvordan det fungerer. Den greia, du vet når det går sånn der, og så kommer det masse sånn lys og sound effects. Nei. Yes, you just heard. Det er sånn good damage, holy shit. Mm. I don't know it. Nope. Her lønner det. Jeg satt på noen runes lolvis på meg, ass. Altså frames av mine. Og CS-en min. Oh my god, this lags. Oh shit, whoops, jeg kan ikke like... Whoops. Altså, er det bare jeg som har sånn hyperlag framed opp, liksom? Lagger meg. Nei, jeg tror det er det. Jeg føler at jeg spiller med sånn 10 FPS, men det står jo at jeg har 100. Kastik, så jeg kan gank med det på. Hi, Chase! Det er så vanskelig å lese til. Oi! Jesus Christ! Not even looking at my screen at this point. Å, oh, Jesus! Nei, faen, jeg fikk han, altså! Helvete! Det var kastig. Hva er sannsynligheten for at han kommer rett før jeg hitter level 4? Slik at jeg kunne levele opp den tredje abilityen min fordi at jeg trykket feil første gang. Hmm. Kommer ikke til å skje noe her, gjør du vel? Nei. Greit, da får jeg vel bare gå fint i toppen din, da. Du må ikke gank mid lane. Gank in the mid lane. Han måtte gjøre det. Han bare stalker også. Han fikk det. Vent hva? Faen, hotkissa mine. Top are missing to run, don't sweat it. Dude, my hotkiss are fucked! I'm dead. Åh, det er så fisk. Hva du gjør? Shut the fuck up! Fucking bitch face! Kan du bare dø etter at det er død, tykk jeg? Nice ward placement. Playing in this area and with zero vision. Nice. Nice. Kabun. Dude, jeg prøvde å selekte hero, men også bare... Det funket han ikke. Gammel og slett. Faen, det er jo du som sitter opp igjen. Ja, faen, snøballen trenger du ikke. Det høres ut som du lader opp snøballen en gang, så kommer du bare aldri. Ja, altså, jeg tenkte jeg skulle spare snøballen nå.
fordi jeg tok den campen her, ikke sant? Altså, han bare alltid engage med snøballen, bare. Det er ikke noen grunn til å spare. Ja, jeg engage er jo, du har det, nettopp derfor jeg sparte den. Fordi Jostein ikke var i trøbbel, og så ble han hoppet, så død. Not my bad. Nei, jeg var ikke i trøbbel, så engage er fordi du sa at du kom. Var det gang? Du sto her! Ja, da, samme av det. Jeg hadde jo i ringen min, da! Ah, Jesus Christ! Fucking scam! Det var fan, jeg så kun alt og alt. Enjoy the wave, sir. Here it comes. The greatest gank of 2020. Right now! Mm. Why are you not near top lane? Oh, that's a good forward. Oh my lord. Easy solo kill! Jeg fikk ikke... Jeg trykket på flashen 17 ganger. Det er fast. Ja, det er... The ward just went out! Ja. Oh my god, så styrer han her. Han var lucky. Burde godt av i sovefucking, egentlig. Pretty handsome. Jeg sover så jævlig hardt akkurat nå. Faen, jeg skal bilde mot han her. Fikk ikke sjekke damage-en. Håkon, hjelp. Har du sett AP-bild på Nune, Torgon? AP-bild? Det er som om du bygger AP, og så bare innsikker du alt mulig ned. Ja, så du kan stå i busker, ass. Det er en AP-bild. Full AP. Oh my god. Bilde på han. Ja, det er ikke. Ja, altså. Du bygger en uvelus. Sitt av Brainford, kall seg se på trøkken med oi. Oi da. Ok, Torren, hvis du hadde vært Kha'Zix, hadde du stått der eller der? Hvis jeg hadde vært Kha'Zix, så hadde jeg tatt Dragon, men det gjør den ikke, Bing, da. Så da... Okay. Dra hjem. De pusher inn bot, skulle du ganker. Håkon, hvis du fortsetter i chaten, hva faen bilder mot deg godt? Hjelp. Jeg har egentlig ingen items og 2000 bilder på meg. Ja, men da trenger du like sikkert, da. Graune... Ah, missing, buddy. Run to the pit! Man har en sånn fat bounty to learn, just saying. He's taking the dragon now. He's taking the dragon now. No. He's taking the dragon now. Kom nå. Hvor er det neste er du? Ups. Hulte han. Oi, han har ikke noe mana. Fuck! Han er back. Ja, bare... Blir jeg hooka? Da kan han ikke backe, vet du. Nice. How the fuck is he coming from there? I don't understand this shit. Har han noe hook? Wow, original. Han har ikke bare en hook, han har en hook insta-kill execute. Trackman and Ashes forever. I wanna kill myself. Jeg vet ikke om jeg klarer å bruke sønnen min. Jo, jeg klarer. Nei. Ja, jeg tar den. Husk hvordan jeg sa du trengte deg topp. Det går bra. Du trenger ikke komme lenger. Jeg vet ikke om du har lest litt hjemmelagde memes i Skubbs-kanalen, men det skjer ikke. Nei, nei. Det er bare sånn at Urgot er sånn... Han blir jo en killboard hvis han blir fedd, og jeg vet ikke om du har trykket på tab, men... Nei, han hadde hatt flere kills hvis jeg hadde vært der. Det kan gå til meg. Jeg kan tro på den. YOLO! Hva, akkurat du gjør det midt? What the f... Men altså, nå har jeg ult og vil ut og mingle da, for å si det sånn. Det du vil gjøre, er at du vil gå inn i den busken her, Torren, og så bare trykker du på R når de nærmer seg. Og så bare charger du nå til maks, og så slipper du den. Så vinner du. Ja, jeg bare jogger litt her, og stopper klokka. Oi, da har jeg flash. Nei, sånn dør den ikke, er du faen med det her? Men det er faen her da. Take Drake! Ah. Oi! Oh, faen.
Hello? Oh my god, han får du få kill den. Han peeper. Jeg vekker, jeg har ikke noe med han. Oh my god. Ok, så... Har du noe kill potential mid der? Hvis jeg bare går tilbake han? Ja, jeg tror det. Han går inn, han går inn. Spill, så dør han. Ja. Nei, jeg skal ikke å spille spillet. Jo, jeg gjør det. Kanskje? Er ikke jeg hungrig? Ok. Vi drepte han. Ok, nå er det gangtrain topp. Gangtrain, gangtrain. Ok, nå backer jeg. Det så litt ut som han bailet, sånn at han var. Classic, så blir det så jævlig feit, fy faen. Han har, jeg tror han har fått tre av buffsene mine. Bog? Yeah, det er splitt bog. Don't worry, jeg spør det. Han har ikke det. Oh, fant han. Jeg tror kanskje han nettopp tapet inn. Jeg har ikke bot. Ergo TP, question mark. Ok, he's playing very aggressive. Is it because he thinks he can kill me? Just like that? Maybe? I don't fucking know. Ok, apparently it's like ultra delayed also. Great! Hvordan fikk Ergo? Nobody knows. Shit, ass. Han her har jo black kløver. Ja, de deal pure damage da, ikke noe stress. No, you don't. Ja, du. De deal like 20. Ja, yeah, pure damage. Har du bildet... Ja, det var all... There you go, come on, do it! Ah! That's how we fucking rock the boat. Just like that. Yep. Jeg hadde håpet at jeg kunne rekke det, men... slik er det bare. Slik er det bare, da! Er det så sant for det blir, da? Ja. Det er fysikalisk damase som kommer ut derfra, altså. Han gjør det. Du har jo spilt K6 du, Tora, har du ikke det? Er det dødmannsplaten man går i? Ja, ja. Ja, det kan jeg gjøre. It works. Hvis da går det ikke damage, da. Nei, jeg går ikke damage. Nei. Jeg går AP. Det er damage. Du burde gå Hexic Bro the Belt om du har lyst på å gå gøy. Go Monkey, let's shoot. Gå og hekke litt på en league selvfølgelig her. Torren, hello? Hello? Hextech Proto Belt. Hæ? Hextech Proto Belt, if you're going damage. I'm not going fucking damage. AP? It's the same fucking thing, you don't build physical damage on Nunu. Jeg har ikke bygd noen physical damage. Nei, poenget mitt er at når du sier damage, så mener jeg faen med AP. Jeg mener jo faen ikke at du skal gå liksom Infinity Edge på Nunu. Jeg går jo ikke. Ja, ja, ikke. Nei, jeg sier ikke! Jeg har ikke sett hva du gjør! 1, 2, 3! Kill dem! All! Jøy, jøy, jøy! Stopp over! Ja! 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 Altså, jeg tenk. Altså, nå skal det tenkes. Faen, jeg har akselerert under blocklinjen her. Hvor sterk er advokatikken her? Oi. Ganske sterk. Nei, det er ikke sterk. Hvis vi er sammen. Skal vi ta opp til noen? Jo, ja. It's not the right one. Men prøv kan slow av det Fairy Dust opplenget. Jeg tror dere kan stå her, by the way. Eller her, eller der, eller der. Jeg tror det er vision her, da. Skal dere på meg, Stefan? Kom igjen, din busken. Kom igjen. Mulig. Yeeey! Oh my god, det er så... Delay! Hei! Faen, han... Skrutsjønnen sin, han... Jeg kommer, men jeg... Nei, bare back. Wow! Er det den der ruten? Wow! Er det der damage? Jeg må... Jeg klarer ikke å... Oh my god... Det er så skjævlig! Skjævlig! Skjer dere der? Hvis jeg gjør noe, altså 14 år etter hva så skjer det, og... Nei, den... burde finne toppen, han skal fortsette ned, ass. Fucking yeet! Oh my god, Classics! Jeg kommer til å skyte meg selv. Nei, han...
hver jævla gang jeg skal til å gjøre noe, og så kommer K6 ut av busken. Thorern, where the fuck are you? I was in the base, you goddamn jerk. Ja, rull ballen din rett i en rasøle på han karen, han står nok her nå. Eller der, what the fuck. Beef jerk first! Incoming! Ah, good work, Thorern. Look at me, I'm ganked. Walk into the lens under the bush. Ganked. Ja, jeg er backer nå, du ser. Oh my god. Bye bye. What? Let me just give you the button, come on da. No. Looks, missing. Jeg kunne høre klikken og fått inn oppe. Drake er oppe, just saying. No shoot. Queen bot. Let's go. Let's go! Let's go! Så klarer jeg å trykke. Bit back, bit back, bit back. Mulig hvis oppe går. Nei, det er skrevet. Ok. Jeg trykker balkenkampen. Hvor mange av deg gjorde det? Jeg har ikke også. Jeg driver av i gangen. Ja, det er en brekning, men. Jeg måtte bare spamme alle knappene for at den ting skulle komme seg ut. Faen, er det Black Clear funker for da? Rift, han to drager. Tar han nå, jobber du? Yeah, I know. I'm pretty good. I'm carrying. Nå har vi liksom tatt opp tårnen, altså. Skal vi bare switch over her nå, eller? You push it, Sky, push it! Vil du gå bot, Axel? Ja, sure. Hvorfor er det? Jeg er på noe mega powerful, så... Hva er det? Oh, damn, ok. Oi, det var en kassix. Kanskje jeg blir inn på fighten først? Så powerful er jeg ikke. Oi, går vi igjen? Hvorfor kan han ta sånn 8000 meter opp? Ja, skal vi bare pushe toppen litt, eller? Er det ikke? Ja. Jeg kan ulike på klassiks. Har du TF til bot? Nei, jeg kan TF til bot, ja. Men la oss bare pushe her først. Jeg har... Hvem er det som driver å dra med seg minions, da? Hva er det som foregår her? Bertern! Minions, sånn som faen meg sugt fast i det. Å, helvete! Jeg prøvde å... Helvete! Jesus! Jeg tror jeg må ha vært. Ja, let's play this. Ja. Ja. Jeg sa han var ut. Åh, shit! Det der var siste din, ja. Herman? Det er litt. Trade. Åh, fuck! De har blitz. Det var bare 1000 guld til kassiksen og tolm. Det var ikke noen grunn til å kjøpe tiden, men han reagerer uansett. Hvor ofte kan Esriel bruke ulten sin? Nok til at han føler han bare kan blå om på sånn hva som helst, eller? Ja, han bruker ikke bare på Grips selv, ja. Det er dritt dårlig hjulpet. Jeg har jo 500 over charge nå. Jeg får det stå. Det er sånn luksult, bare at han er mye dårlig. Ja. Fair. Er det ikke bedre å bare sende den opp over Reaper, for å prøve å få flere inn av stuts? Nå tenker vi smart, eller? De er missing godt på det. Han er så for real, da. Jeg gjør ikke så mye damage på han kompisen her, ass. Nei. Pass på, Kassi. Ja, nei, nei. Ja, han kommer topp. Mult. Nei. Nei, det er ditt. You don't need anything, if I can win your support, you're rich. Hei. Jeg farmer ting. Armguard stacks. Ja. Han gikk inn i den, Nei, ikke. Kan du det, Agnes? Skal vi bare gjøre den tingen her? Jeg glemte han var tanky. Du blir tanky. Du gjør så mye damage. Hvor mange er det bidden nå? Pluss har opp. Han er ikke TP. Fuck. Gulp! De bare faen basen her, og så ass. Jeg er back så fort jeg kan, jeg skal bare ta dette her. Ja, det var Rex.
Hva er noe skjer? Ok, de bare gjorde det. That's how the league goes. Nei, vet du, de har sluttet å pushe. Jeg pusher hele bot. Du teper, Cheers. Cheers. Jeg tar programmet i snøballen min. Fuck! Hey! Yo, what the fuck? Hvorfor kan du ha smørt det? Oi. Get wrecked, idiot. Åh, det er litt sånn hell. Mm, det er litt sånn hell. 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 Helvete. Er det noen som har sett på topplane de siste 10 årene, eller? Min masse. Ja, det var der. Det var jo 3 range creeps der. Aksel, hva er det du driver med? Det var jo 3 range creeps. Ja, det så ut som skulle bli pushet litt hardere, ok? Hold kjeft. Are we throwing the game again, Aksel? No, I am actually. I don't know if you see my score, but I'm actually trying as hard as I can to hit as much as I can. Living 3 range creeps, I imagine that must be right now. Yeah, game's over, I guess. Let me help you with the neutral grips. Dreams and boop, screw it out. Mr. President of the Les Pauls. Yes, that's me. Who's the lesbian? Can't say that. Who is it? I'm so lesbian. I thought it was a lesbian. Oh my Jesus Christ! I bought the net of my magic tarts! Dude! Her står jeg bare og crafta litt magic resist, som gjorde at jeg overleder den jævla ulten, og så kommer han og trykker på en knapp meg. Altså, gi ham et first item. Jeg blir ikke ferdig med det engang! Brøh. Åh, herregud liksom. Jeg er lei av å spille mot Urgot, ass. Jeg vil faktisk dø. Du er ikke så rabba nå. Jeg klarer ikke å se hva jeg gjør engang. Ja, Jostein, en gang jeg hittet level 14. Hvor faen er Rabadon din, Jostein? Smite... Fordi jeg kan ikke... Hæ? Jeg hadde den på cooldown. Jeg er 90 CS. Jostein, det du må innse er at du må bare sacrifice livet ditt et par ganger for å få mer CS. Ja, for det er verdt det. Det er definitivt verdt det. Se på pengene mine, se på pengene dine. Så tenker du deg om en gang til. Ja, men... Og så ser du ikke på posten her, men... Det er ikke skummelt å lese det, det er vanskelig når det er delay. Ah, ja. Er det sånn 10 sekunder delay på alt du gjør, eller? Ja, mer eller mindre. Ja, det er Bristol Black. Oi. En sånn luksel, han er egentlig. En... Vantage. Han bare skjer den, så dør jeg. Nå skal vi drepe. Yes! Åh, ja. Oh shit, du var lenger unna enn jeg trodde. Halla på deg. Jeg kan gjøre ting, jeg også. Dranken? Tar du den der? Altså, jeg vet ikke hvor mange det er topp, men jeg er keen på å pushe litt. Selv om mid kommer til å bli et problem straks. Er han mulig å drepe, tror jeg? Hvorfor skal han bare? Å, helvete. Ezreal er tilgjengelig. Ezreal er tilgjengelig. Åja, faen, han ulta etter meg, han. Men hvor mange er det der oppe? Det er sånn hele laget deres, ass. Oh, fuck my dick. Hva er det som skjer? Nei, vi. Han gjør damage, plutselig. Global point and click hook. Ja, det er global point and click hook som executor også. Hvordan gikk det? Det er så dårlig, så fort. Jeg skulle ulte damene, svarte jeg. Helvete, jeg må jo backe, vi mister jo base. Base. Min var litt noen top lane. Ja, ja. Very soon, guys. Det er over top lane. It's over. Ja, jeg er ikke på kjent. Hvordan går det gamet her? Radiance. Har de masse sånn lifesteal og sånn, eller? Nei. Hør på eksperten, da. Da kjøper jeg bare... Du må ikke skjøpe så mye damage. Altså, greit. Not so fast, det. Faen, hvem av disse som skulle ha et lifesteal, da? Wait, oh my god. Herman, Herman, Herman! Jeg kan hamre på deg. Herman!
Å, du kan andre på meg, va? Ja, men jeg vet ikke om du har trykket tab, eller? Nei, jeg kan ikke det. Og jeg kan faktisk det om sånn 10 sekunder. Det er litt sånn score difference her, da. Ja. Men jeg prioriterer han som er 9-2 overfor han som er 6-3. What are you doing? Og jeg kan bare oppgradere om sånn 10 sekunder, så ja, der. Hvis jeg blir hittet på! Nei, ikke. Hva er det du fikk egentlig? Vet du hva den her som pizza er ikke det? Teamglass. Omega Teamglass? Kan teleportere? 100 ability power, 60 armor. Wow. Det er en sexy. No problem. If only you stand ahead, the fucking rabbit-de-babbit-de-babbit. Så... hadde jo vært litt evisk. Men... nei, jeg prøver å bruke litt nok, så går jeg sånn helt inni. For jeg klarer ikke å cancele munnet mitt. Det sounds so depressing. kan jeg craft nå? Drag om 1 minutt og 17! Camp! Er dette noe vi skal gjøre? Ja, det er ikke det. Så dere fortsetter å fighte der da, mens jeg igjen splitpusher bot. Og så kanskje vi kan miste litt mer base mens jeg gjør det. For det holdt vi definitivt på å gjøre sist. Det ble bra. Det ble bra. Ja, ja, ja. Det ble hukka gitt. Men jeg har den der. Så da gjør vi litt damage da. Så der har vi en 2 for 2 for position 4 og 5. Oi! Ja. Jeg setter opp, Astor her. Usyn! Fuck! Hjelp, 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 hjelp! Ikke så bak deg, Aksel! I'm not turning around! I'm not turning back! Oh my god! Du stein! Jeg tror Jørgen har en sånn der ikke... piping eller noe, ass. Navnet seg Kaffespace 2000. Jørgen nå, fuck. Jørgen? The shopkeeper of doom. Jostein, kan du faktisk mekke deg Rabidons? Det er sånn det eneste item jeg kan oppgrede for deg, ass. Ja, hvis jeg får roa til det, så kan jeg mekke det. Jeg må ikke sikkert noe. Just sell all of your other things. Bare for roa. Jeg må ikke selge meg en bild på da, nå er det ikke så bra med roa. Du prøver jo ikke roa til det. Jeg vet. Jesus. Au. Oh my god. Au. Hadde begge de truffet deg, så hadde du vært solidt død, ass. Nei, jeg tror det ikke var ingenting. Negatron-klo. Don't say that word. I'll get banned. Oh shit, du kan tro to hate that. Det er så racist i gang. Og så her bare secure eller camps sånt da. Bare sånn. Sitt. Nei! Barn! Så glad, ass. Oh my god, Ezreal Moon nok han hatt opp. Holy shit. Damn. Så faktisk? Han gikk bakover mens han gikk fram. Ah, nice. Oi, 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 der holdt jeg på å gå rett inn i airdrop, ja. Oh my god, det er mun nok, ja. Michael Jackson i mitt revil, her. Hva er det her? I don't know, man. Tell it down, eller? Hvor er det? Jeg finner det med. The boy. De tar ikke faktisk baronen, eller? Jeg har 600 pluss. Hva faen er det der? Jeg fant en av dem. Oi. Fy, de stær... Døttas, der sprengte du fort, ikke? Fy faen, ass. Skal vi dra på meg, Bertan? Jeg skal gå med alle svetene mine. Det der var noe Petter Berg sykkelstøtte, det er med jazz. Fy faen, nå treffer vi mange spilser, synes jeg. Han var jo der da jeg trykket på spillen, da. Get out of farm! Åh, det er så sad. Endelig er Jostein menneske.
Kan jeg... Kan jeg gå rundt? Skulle faen, Bertrand har møtt Julie og Jenny igjen da vel? Julie og Jenny? Nei, jeg har ikke møtt dem. Oi faen. Røst. That's fucking terrifying. Kha'Zix har gått rett til siden av hverandre. Let me just craft some mines. Fuck, hvorfor er de alltid vision? Skal jeg bli truffet med en gang? Albert har jo mistet jassen helt, han bryr seg ikke engang. Ass. The bands. Nei, vi snakket om søsteren min, og du bryr deg ikke i det hele tatt. Så det er jo hva som har skjedd. Alt andre om han har. Det er frisk. Alt andre om han har. Det er sånn utkort melk, ikke sant? Det er gale. Og så få det bort. I'll be bait, 2 seconds. Let me just face check. Got them! I baited them real hard! Og så faen meg dodge alt dette. Oi. Oi. De kaller meg ikke Gud uten grunn. Train her, ass. De kaller meg Crispy Chicken, ass. Fred. McCrispy. Tar bare dør igjen. Nice. Oh my god, shoot you, motherfucker! Boom! Boom! More explosions! Damn. Oh my god, han trykker på knappen. Jeg skal bare vente minnet seg. Nice flash. Living. Oh my god, there it is. Det er enda sykt fest. Hvorfor er ikke GMR over enda? For helvete, hvor faen rask er Kha'Zix? Helvete som han løper. Altså, Iskert er sånn. Han er Usain Bolt. Easy. Det er nesten aldri å se den i liga, men... Still. Rake in 10 seconds, skal vi ta den? No. High base. Ja, Kha'Zix har det. Jo, absolutt. Ja, det burde jo. Kha'Zix og Urgot har jo sånne heal items, jo. Har de? Hva faen, det har de jo. Bygger og spytter meg rett i trynet. Jeg visste ikke at dette er en heals, noe kan han ha. Oh my god, det her er Omega Pog Dragon. Men det går bra, for jeg har Bramble Vest, så... Jeg har rent heal. Drake, guys. Har tank? Jeg skal ha det der med. Det er så pop. Hvor er folk inn på fight her, da? Oops! Fuck, he's fighted! Jesus Christ! Det er ingen som tatt av sånn... Face check a tiny bit harder. Oh shit. Backer jeg. Åh, vi har 4 drager. Bertern, er du klar for å knuse Urgotten topp, eller? Hell yeah. Altså, når dere sier smite, da bare går det i refleks, ass. Hva da? Du bare smiter ikke? Smiter ikke, lar den gå ned til 100 liv i stedet? Hva er det her? Torren blir gøtt. Jeg går på snart. Jeg vet ikke en par slag min. Fortsett å slå den. Ja. Oi. Gjøken gjøk. Okay, I'm freaking leaving in 6 minutes. Holy fuck, dude. Nei, vi må vinne deg her. Det er på det som gave vi vet! Det er så jævlig sent. Skulle lagt på for 3 timer selv. Da er du 50 år gammel, nå må jeg legge deg ikke sant. 50 år gammel? Fatter sitter der og spiller Halo. Veldig hyggelig legge seg her. This man is not going anywhere. Yeah. Synes ikke du ikke å sove, liksom? Nei, jeg legger meg over til 4.
Og så står du opp klokka 6. Å helvete, kan vi gjøre noe midd, eller? Kan vi gjøre noe midd? Yep. Party in my pants, and no one's invited. Oh my god, jeg gjorde det. Helvete. Nei. Ruta i sånn 3,5 år. Nice. Det er noe så slå. Er det noen av oss som har big geoispill? Hæ? Mm. Har noen av dem store avhet på noen ekostemmer eller noe? Ja, jeg har jo bare... Ja, du har det, men har dem da? Er det dem da? Vi skal ikke bare ta oss og stelle oss oppi her, og så bare beide ut Roche. Skal vi bare ta Baron? Ja. Nei, nei, vi tar ikke Baron, vi bare står her og venter på dem. Okay. Han fikk dead. Bertrand, stand here. Jeg vet det her. Blow the fucker up! Nice. Nå kan vi ta... Nå kan vi ta Drake i stillhet. Eller Baron. Nå er det Guardian Angel-tingen på... Classics. Han tar jo. Ja, ja, vi bare beter igjen. Vi bare beter igjen, for nå beter jeg her, ikke sant? Ja, ja. Det funker hver gang. Folk er så jævla idioter i lig, ass. Det er helt sykt. Ja. Er det bad? Se, nå pusher vi hit. Men da skulle Norge skulle sjekke her, Rosh. Ja, nå tar vi neste. Ja, da er det fly, Rosh. Kan vi bare ta den, da? De kan pushe på inhib, da. Nei, ikke inn i noe. Nå, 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 jeg kan sikkert oppgradere noen andre også, jeg har ikke fulgt med det helt at jeg. Captain Torrent til deres tjeneste. Hvis du har lyst til å bygge deg Sunfire Cape eller Infer... Mask? Abyssal Mask? Abyssal Mask? En av de to, så kan jeg oppgradere dem for deg. Ja, men kjør på lite, jeg har bare 100 bra passende. Du får takke akkurat. Jeg klarer ikke å lese ut det. Jeg fikk jo 200 fra Death Cap, da. Det er greit. Hegget! Er vi i en sånn situasjon der vi kan bare vinne gjennom, da? Ja. Her. Sånn, da har vi vunnet gamet. Der! Og der bommer jeg, altså. De begge to faen hopper unna. Bertheim pusher og vinner. Puh! Oh, Jesus! Jeg skal ha disse hånd. Kan dere gjøre dem low, så jeg kan gjøre 2000 der den kjulten din? Jesus, get me out of here! Vi stønna under turret, det er jo ikke sånn så gøy, da. Vi vant! Nå er vi bare endre gamet, ok. Fy faen, det er som om vi aldri skulle skippa en ny for dag, da. Veldig. Fuck dere alle, ass. Ja, ja. Åh, det er bare på grunn av meg at dere vant det, dere er klar over det, ikke sant? Torrein, vi tar Great Shot. Fy faen, jeg bare kålet 3 ganger på rappen der, ass. Fy faen, jeg jobber det. Jeg har 30 sekunder før jeg livet av. Ja, det er en great shotcalling hvis clienten ikke krasjet. Ja, vel. Her kommer en ring av dere. Fuck dere. Nei! Fuck my team! Shit. That's the support. Altså, det var faktisk bare botlane som dealer damage her, ass. Tenker det jævlig lite? Nei. Botte full play, guys. Holy shit, det her er silver 2, ass, kjære. Justein, jeg foreslår at du ikke ser på grafen, jeg bare sier. Nei, jeg bare streip. Jeg fikk C, tror jeg. Ja,
Ja, friendly advice, du gjør mindre damage enn både Thorren og meg. Just say. Sad health details. 10.000 damage, Pog. Ja, dere gjør 11 og 12.000 damage. With tanks, da. Nei, nå er jo DPS-multen sin. Ja. Det er sånn insta-kill-mult. Jeg så noen... Ja, du må ha bilder av IP, det gjorde du jo ikke, Thorren. Ja, men da tog vi den amøbe. Jeg hadde jo ikke penger. Thorren, du bilder av kjellene. Det jeg en snu nå er en snøball. Det var sånn insta-pentakill-multen din, det var så episk. Ja, altså. Det er mulig. Du husker den beitestaten din, Thorren, hvor du bare står i busken? Det er sånn akkurat det du gjør. Ja, det er det. Ja, bare at du har bildet IP, og så kan du trykke på ulten din, og så med en gang de kommer inn, så dør de. Wow, that sounds really fun. Yeah. It's pretty good. Stand still, press button. Be done. Stand still, press button, win. Alright, da går jeg og legger meg. Ja, kanskje jeg skal gjøre det samme. Kanskje jeg skal søke på bolig. Ja, min tid.